Hej, inne vid Sunnarau, här att vi med här är vi domsnämnden som ska tjåsa årsets lejare som första fond. Och jag också bara med att se några ting som de som har lagt tilläggar in. Det kommer vi öla nekvon gåen sättningen om vad en god lejare är. Och här att döma, att särskilt jag känner vi är att hon har alit av en. Jag har listan framför er. Han hever megna etla hon, han vet ikke, megna ser vel at framt alle brøytingar i verste, og alltid haft okkon starv for vi, så vet alle at han har kjent okkon trygg. Han er empatiskur, og dår å møte falskjøre ære, og han er ikke bensj for å ta avgjører og kjøre i jøkkenen. Fantastisk leier, alltid glæver og godt humør. Gonger på sitt arbeid ved fotlen hoa med noen stolar, etter starfolkene og at halda seg til. Du er bedre enn nekar på visskjøtta folk at kjenne seg velkommen. Hjertet er rettens sted, er omståret til starfolk som kunne avvirke til arbeid, leger han arbeid såleis at han lykkevel ber til. Jeg har arbeidet her for en nekvar og gleder meg framvis å komme til arbeids. Toms opp for det. Og ønsken er og finner til å gjøre noe. Nekva ser jeg går tilnøyninger. Tusen takk for det. Og vi gleder oss til hva domsnenden for å komme til.